det gjør noe med kampen, at det gjør noe med rammen, det vet vi allerede, for litt spesielt er det selvfølgelig, og størselig å se. Veldig mange gode prestasjoner mot Viking, derfor er det ikke grunn til å gjøre noen flere endringer enn man må for Alfred Johansson. Lillestrøm de endrer tilbake igjen til fire bak, har eksperimentert med tre stopper, men det har ikke stengt igjen bakover. Det er en farlig sjanse for Sanne Moenfoss. Broren finter seg innover. Kommer skuddet også! Marius Broholm med en kanonkule! Sender Rosenborg i ledelsen! Og området utenfor stadion går til himmels! Marius Broholm er spilleren igjen som får ting til å skje. Vi snakket om hovmesterblikket hans før kampen, ofte den som serverer. Men her gjør han alt selv, skaffer seg det lille rommet han trenger. Vi ser motstander som sklir, det oppfatter han, og så klinker han bare til. Og Stefan Hagerup i Lillestrøm-målet ser ikke. Klart å sette opp noen angrep. Prøv å finne hva han kan utfordre Yttergaard Jensen. Prøv å gjøre det på farten, og Yttergaard Jensen kommer seg på rett side, men hva vinner ballen? Og da har Aasen muligheten! Men Tangvik redder. Yttergaard Jensen kommer seg på rett side. Med nød og neppe. Og så utfordrer hva, og får igjen ballen. Og nå har han våknet ordentlig her, Felix Hva! Ja, anført av denne mannen, så har Lillestrøm sin beste periode i kampen. Så langt synes jeg det ser ut som et godt trekk. Dette å flytte Felix Vare over på høyre siden. Moenfoss som står igjen. Moenfoss som utgangspunktet ikke er noe høyreback som ikke kommer på overlapp. Men det gjør at Felix Vare blir mer isolert. Men det er jo nettopp det man ønsker når han er så god. Ut mot Broholm igjen. Kommer Tagseth på overlappen, han får ballen her, og så Tagseth stormer inn i 16-meteren, og får han mål! Så skårer han igjen! Der er gullgutten hele Trondheim har ventet på! Sverre Nypan med 2-0! Trøndersk maskineri som går fra første til sjette gir på ganske få sekunder. Dette har vi sett så mange ganger før Broholm sitt... Godt vektet passning til Tagseth. Han ser opp, får øyekontakt med Nypan. Og Nypan som har løpt seg fri, som har tatt bevegelsen opp fra sin indreløperposisjon. Dette her er jo akkurat som trønderne ønsker å se det. Indreløper som er på bevegelse, som er på gang. Han klarte ikke traff helt det rommet han ville ha. Her kommer Broholm. Inn til Selnes. Chipper han mot Noah Holm og Broholm. Og så går de litt i veien på hverandre, de to der. Bakre stoppet, der er Tagseth, og klikker til med den nettveggen. Ja, smart variant til der er Rosenborg. Uba Charles svinner i lufta, godt gjort. Felix Hva spiller opp mot Lenorsen, er bra ball, men jeg tror det er offside. Alle roper på offside der, men flagget kommer ikke. Lenorsen, runde keeper, setter ballen i mål. Madden, han kikker jo mot assistentdommer, og er jo helt klar over det. Så den ballen kommer lovlig side. Ja, ja, veldig mye er ikke, men det er vel nok. Vanlig en trussel på offensive dødballer, og nå har du også Elitseriens høyeste spiller, da, Jabir Ali, der inne. Åh, det er et godt forsøk. Det er Garno som får hold på ballen. Det blir en grei redning for Sander Tangvik, som har fått alle Lillestrøms avslutninger rett på seg i dag. Mulighet der de hadde så mye plass, men det er ikke over, for her kommer Konradsen seg inne foran, der er Nypan, for en ball, og det er scoring det for Rosenborg. Det tok han ett minutt, Emil Konradsen seg og viser. Se hvordan de kriger da, Lillestrøm-spillerne blir helt spist om så fort de vinner ballen. Venen ut mot Nypan, får igjen ballen av Venen, skal han score også? Straffespark Rosenborg! Er lite å si på det. Får tilliten fra straffemerket Sverre Nypan. To mål før denne,
hat-trick-kampen i denne sesongen. Nå kan han gå for sitt tredje her i dag. Hat-trick, Sverre Nypan, og 4-0 til Rosenborg. Ja, for et øyeblikk for den... Hagerup bokser vekk. Åh, så slår han den i egen arm der. Holte. Blir ikke scoring alle for Magnus Holte. Det Adam Andersson som får klemt i den avslutningen også. Og da blåser han av kampen. Ola Albert Nilsen 4-0 til Alfred Johansson mot hans gamle...